Ronny, god åpning på årets sesong for Gods. Hva tenker du om kampen i dag? Nei, jeg veldig optimist som vanlig, så jeg gleder meg til kampen og hopper på 3 poeng. Man kan jo si at man litt imponert over Strømsgodt, som har ganske gode unge spillere. Ja, men de ikke bare unge lenger nå. Nå de gode, som de sier, og det føler vi sterkere nå enn vi har vært på lang, lang tid. Vi har sånn mer bredde i stallen, så jeg mer komfortabel nå enn det vi var for et år siden. 4 spillere som spiller U21 på U21-laget, det jo ganske sterkt det, altså. Ja, det klart det. Vi stolt over det. Jeg tror det en år siden Godset siste hadde 4 der, så det vittner om at du får resultat hvis du har tro på folk over tid og lar de få utvikle seg. Det har vi gjort i Strømsø, så da har vi også fått fram en del spennende spillere. Det blir målrikt oppe her i dag, tror du ikke? Det burde bli det. Hvis du ser fra fjoråret, så blir det 5-5. Men vi har jo jobbet begge med det defensivt, så kanskje det blir 0-0. Lykke til uansett. Takk.